Og ja, vi står igjen her med null poeng mot Lillestrøm. Hva følelsen din nå? Nei, den ikke god altså. Vi har den kamp som vi har fullstendig styr på, og det 1-0. Og 65 minutter så har vi også sjansen til å øke det til 2-0. Men vi klarer ikke det, så glipper det litt i forbindelse med 1-1, og så glipper det kolossalt med 203-1 i forhold til markering på defensiv dødball, og det bare ikke godt nok. Du sa på forhånd at vi skal gå ut offensivt på Lerkendal, det har vi gjort de siste kampene. Det gjorde vi også. Hva som gjør at vi ikke klarer å sette 2-0, som er det som kanskje drev kampen der? Ja, det et spørsmål som vi ikke klarer å svare på, for at vi har folk i boks, men vi blir liksom litt sånn nummer to inne der. Vi har flere ganger kommet rundt og forstått innlegg, og den får et tå på å ja, berge seg gang etter gang. Og da er ikke vi gode nok i den fasen, så er vi i hvert fall ikke gode nok når det blir 1-1, for da synes vi går opp i limingen forstendig, så det må vi se nærmere på. Men hvordan kan det ha seg det at vi har to dødballmål imot deg, hvor det er glipp markering? Nei, da gjør det som jobben sin, de som er satt til det, og det er jo synd. Hva er din vurdering nå på stående fot om kampen videre på tabellen her nå, hvor det handler om tredjeplassen vel? Ja, nå må vi bare altså, komme oss opp på hesten så fort som mulig i Bergen og gjøre en god kamp på planen og sørge for å begynne å vinne kamper før vi snakker om noe som helst. Takk.